Den middelaldergården her fra 1600-tallet. Det 1600-tallet, sier han. Så vi får se. Vi ser hva det gir. Dårlig taket, dårlig gjort. En slede. Vinterslede. Jeg tror det rommet her for å oppbevare høyt dyra. På vinteren. Ok, det var låven. Så gammel. Den.
Speaker. Skrue. Ja. En klype. Der. Det en hjernerøre som går bort med her, fader. Det er å gå her, altså, for det er det her.